Jeg heter Varg Veum, har jeg begynt å tro. Men jeg spiller Varg Veum. I den nyeste Varg Veum-filmen I mørket er alle ulver grå, og denne gangen så havner han i Budapest. På sitt til nå farligste og mest spennende oppdrag. Se den på en kino nær deg. Den har premiere 4. november.